Så hvis du sjekker de som har vært utsatt for en bilulykke, så det ofte at de har denne parasitten I seg, så det reduserer altså fryktresponsen til mennesker også. Så du kan ofte bruke denne freudianske modellen til å forklare at alt det du gjør som dumt, det egentlig ikke min feil, det styrt av ubevisste krefter som ikke jeg regjerer over. Det har aldri funket en krangel for meg. Jeg prøvde på politiet når jeg ble stoppet for å kjøre for fort. Så at jeg vil gjerne ha en blodprøve for å sjekke meg for toxoplasmose kondi, og så vil jeg erklæres utilregnelig I gjerningsøyeblikket. Og slippe 7000 kroner I bot. Det greit? Nei, sa de. Vi var ikke med på ideen engang. Men det så mange ting som påvirker alt det vi gjør som ikke klar over. Og det så mange eksempler. Sosialpsykologi full av den typen eksempler på alt det vi foretar oss, som vi ikke helt kan gjøre regnskap for.